Altså, jeg synes jo, jeg må jo si selv at jeg synes den København-låta er ganske... ganske stort skridt i retning pop, da. Det har ikke så mye med jazz at gjøre. Men altså, lige dengang, da du var i Aarhus, da du uddannede dig, der var det jazz, at du koncentrerede dig om? Jeg vet ikke. Altså, det begynte faktisk da jeg begynte i Tromsø. Så lærte jeg en sangteknikk som gjorde at jeg kunne synge mye mer poppet enn hva jeg på en måte var klar over at jeg kunne. Og så ble det sånn, nå, jeg var så... Og så startet jeg ut med to band. Det hadde jeg helt fra starten. Jeg hadde to band. Et med standard jazz og et med mine sanger som var litt mer... Ja, den gang inspirert av Jamiroquai, altså. Det har vært mange veier igjennom. Så det... Jo, men jeg har hele tiden tenkt at jeg ville liksom satse på å bli en jazz-sangerinne, fordi jeg tenkte det som en langsiktig levevei, og popkarriere virket litt farlig, fordi man titt liksom så 16 år gamle piker i den bransje. Og som popsangerinne, med mindre man blir kæmpestor, så er man færdig, når man er 30 eller 40. Ja, ikke sant? Det var dikt. Altså, jeg skal jo helst synge når jeg blir, ja... Når jeg er 60 også, jeg håber jo det. Okay, men så lad os lige tage den der København-sang nu, du lige nævnte den, som, hvad stod der, det Universal-pladeselskabet, du har en kontrakt med, og så hedder du Live med to i'er, når at du synger København, og hvad er det går ud på, det der København, den mere eller mindre popsang, og det der skal ske mere der? Ja, det er jo, altså, det er, jeg møtte en... en musikkprodusent som også kommer her fra Aarhus, men han bor i København og heter Amir. Og vi begynte å skrive noe musikk sammen, og så begynte han å sette meg opp på sånne sessions med forskjellige sangskrivere og sånn. Vi virkelig fikk prøve å liksom være i popbransjen og se hvordan ting fungerer der, da. Det er en ganske annen prosess enn liksom den bandmåten å jobbe med ting som jeg er vant med. Og så København, det var egentlig en sang på engelsk, men så satt min produsent som heter Olle og hadde så hjemve til Stockholm. Og så sang jeg bare, du er bare her i København. Ingen som kan uttale ditt navn. Ja, det var bare altså, egentlig en joke da. Og så tenkte jeg, nei, vi innspilte litt en tekst, og så sendte jeg den til Amir, som i dag har blitt min manager, da. Vi mente at dette var genialt, og så kom det veldig fort på trappene med både Universal og Sony, og så var det liksom ikke, det var om å få den ut hit fortest mulig. Det skjedde jo da, sist sommer. Og så ventet vi jo egentlig litt på ut i neste sang, og den, fordi vi har skrevet masse sanger, men nå kommer det en ny popsingle. Det har jo tatt litt tid, men det er simpelt den, fordi den andre sangen har vi en musikalsk referanse til et gammelt Eurythmics-nummer. Så den sang er sendt til Annie Lennox, som må godkjenne den. Ja. Så de skal lage en avtale før vi kan slippe den. Så den. Hvad er det for en Eurythmics-sang? Hva den heter da? Like an Angel. La da di da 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 da. Som hun synger i duet med, er det Stevie Wonder, der er med på den? Ej, det husker jeg faktisk ikke. Vi skal google en hel masse vers. Det er jo, det er nok den allermest kendte Eurythmics. Den er, jeg kan ikke synge. Vi må spørge tante Google. Ja. Det er sgu spændende. Jeg håber da, hun siger ja. Ja, altså det blir jo selvfølgelig dyrt for Universal, så det er liksom det, de driver og forhandler om det. Så det, vi får se hvor lang tid det tar. Men nå skal vi ut og spille på Smukfest jo med det her på prosjektet. Og vi spilte i Tivoli, og jeg skal spille på en stor ekko-konferanse i København. Og, så det skjer litt med det også. Ja. Og på et eller andet tidspunkt så har du udgivet så mange singler efter København og forhåbentlig Eurythmics La-di-da-sangen, at så kommer der et helt album. Ja da, absolut. Ja, ja. Det. Men hvad nu, hvis det går så fantastisk godt, at der bliver stor efterspørgsel, du skal ud og synge pop hele tiden, så du ikke får tid til at synge jazz. Kan du forestille dig det?
Det tror jeg ikke. Altså, jeg elsker jo å synge, og det er, nei, det tror jeg ikke skjer, at det blir så mye. Eller, hvis man har liksom, ja, nei, det, jeg tror det skal være plass til begge deler. Mm. Det håper jeg sgu også. Nu skal du så fortælle mig, jeg sidder og følger med, du er meget på Facebook. Mm. Og hvor har jeg set dig være inden for de sidste par måneder? New Orleans, New Orleans.